God morgen. Og Jesu navne. Jesaja 29. Jeg synder om at her hva Guds ord sier om at hata. Ja, vi skulle hata ilt og elska det gaua. Og hvordan de øndo vilja gjøre okkon rattvus og gau til misbraudarar for jeg sier et år apropos hate speech tja ES og antikristi og tøymen av godlio jaunarmånen sosialistunnen. Rauten i sosialismen Karl Marx, Lenin, Stalin og Hitler, Ceausescu og Franco og alt annet bras. Rauten i sosialismen Guds avnoktan. Rauten i sosialismen antikristante, til hjertet i sosialismena. Guds ord sier i Jesaja, kapittel 29 fra vers 18. Og at høy deg skulle hinner deiv og høyra år baugarinnar. Den der baugen her. Og egene tjatt om en blindu skulle suttja ut ur dimløyga og ut ur myrkri. Hinner eimjuk og øysene skulle øtja sunna frøye i herranon, og hinner ørmo mittel manna skulle fegnast og hinnun høyleia Israels. Etta ver øyna fyr. Og i tusenarrujnum. Tøy at til stendur, tøy at hin rævelige førdur til åndsjes, hin rævelige til øyn avusur. Ta Jesus kjem nir, så skal han teka Satan og binda han og kasta han nir i avgrunden, og her skal han være bunden i 1000 år. Så skal han være lostur ta vi endan av 1000-arrujnum. Men her stendur tøy at hin rævelige førdur til åndsjes, og spottaren opptardur. Og atler som vakta etter misgjer skorner av. Det finnes somme som vakta etter misgjer. Røyne at suttja, du varst, fenga onkran og i onkron. Men det misgjer, så det misgjer, men til det at heimeren kjenner ikke rett fra ronken. Tog at det stendur på en av en at han har. Som vakta etter misgjer, alle som vakta etter misgjer skorner av kvetter. Som gjerra ein mann til ein misbrautara 4 år. Og leggja ein snerro til hansara som formenar i porstrenum. Gjerra ein mann til ein misbrautara 4 år. Stendur i ensku. That make a man an offender for a word. Han sier et år her som okken ikke damer. Døman. Han sier at her, vi får oss iltast her. Okken damer sier at her, han sier at det er sint, han sier at det er anstygt, han sier at homoseksualitet slett til sodomi og anstygt og tremanskap og sånt. Og sint. Det tåler vi ikke. Det okkara nudja religion til anosisma. Det det satt ikon. Anosisma. Og til å gjøre en mann til en misbrautare 4 år. Han sier et år. Fein og launar oppa plass grøn 666b. Jeg halte til at han skulle brøyt 266b til 666b. Hvis hun ledig, så halte de skulle bare brøyta til at du tever ekvelig passande til at seg satans launar sjatkon. Som gjer en mann til en misbrautare 4 år. Oit hvis en mevor høtter vi mor og vold og alt møvligt. Men at han mevor sier til at hva skal mer dama til her slett i halde to dit. Til han ikke misbrautare 4. Som gjer en mann til en misbrautare 4 år, og leggja en snerro til hansara som formenar. For folk så at her. Heter hin rævlige.
Det i sørste enda antikrist. Det ES og allar ES satans lauer som kommer inn i Danmark og jøgn Danmark kommer til Førjar. Og ES sånn når tar gjerra pakkar, sånne pakkar av lauen som tar senda ut begge til sånne limaland og land som skulle være velsatt ut av egen. Vi gjør nu den pakkan her. Jeg har hørt om at det er lauarpakkar fra ES. Hvis vi krosser av, hvis vi sender at vi krosser av, vi gavtekar her, så fløyer alt, så godt samskift ved ES. Tar up to date. Og et nødtøyer samfunnet, som Paul Mikkelsen hesten her, høytene fanen vil arbeide fyrir. Og det som han mener vi til frukt sodomi, og drangur skal kunne kalla seg jenta, og jenta kunne kalla seg drangur, men det er at de aldri, du kan skjere undan dem, men du kan limlesta dem, fylla dem ved hormonen, og kjøtt i øvta kinnen, de er jo stadig vekk ta kinne, som de føddost som. Tog jeg hver kikna ut av mun, råpar at dette er kallt kinn eller kvent kinn. Du hever annakort XX-kromosom eller XY-kromosom. Og DNA, som sier til hva kinn du erst. Tar gjerra en mann til en misbrødare fyrir et år og legger en snerro til hansare som formenar i porstenen. Hvor formenar i porstenen? Porstenen til stegarlige, bojarporster. Her står profetene og formenar og falskje. Hva rett til det færne av kaos, til det vittlen løy. Lett dem legge en snerro for han. Hvordan gjør det det? Tar gjerra en mann til en misbrødare for et år. Og skilta meg, jeg burde kunne prekva det betur. Men trygg meg til å si det. Du kan skanna det. Det er så at de kristne og i romverjarudjenen og i fyrste øld og ære øld, 3 øld. Fra år 8 til 311 til her aløy. Vær forfylking i romverjarudjenen. Og ein lov som de finner på plass til å døme deg til hver. Hva det er til latoine, det vet jeg ikke, men meningen var at det var hætur i møte mannattene. Hætur. Tid hætur, tid er så rævelig til fordømme okkon. Tid elsker okkon ikke som vi vi slipper ikke fortsatt i synd. Tid taler så, det stinker i okkon. Vi tar så ilt av okkon. Vi gjør en lov, at hvis de sier at vi fer i helvete, hvis vi ikke vender om og så kunne de dømast vi til å køres til fangsel og være eten av leiven. Hatt den rævelige. Nero. Jeg hørte det i Gjørskvaldi at Nero sa navn. Djevel 606 trus. Nero har vært første antikrist som har fyllt tannposten. Men så fettler romararudje, og paven setter seg i hans stål, og paven hvert han øynast i øyne av dem har vært en antikrist. 13 av pavans titlun djeva 606 trus, begge av griskun, hebraiskun og latoine. Ja. Som formena leggerna snærd ut landsar som formenar i posten og venda til viks hin rattlata fyrir å tinka om vire. Få han at fer av kaos hin rattlata. Du veist, lett kom frøst han ved til mølen øren og venda han til viks fer og gjer det til vin med han her og røyne for porran, røyne og fytlansar hjert og røyne tølan ved omkring tinkun. Få han venda til viks, få han venda av kaos fyrir å tinka om vire. Fyrir okkurt annat som ikke vil jævur. Hatta er tid øndu. Tid øndu. Men han dæver kommer å komme at tid kommer å være skåren av kvett. Når vi er til, ta i hin rævelig ved førd til åndsjes. Det stender i Thessalonikabrøven at ta Jesus kommer at, og ta skal han tøyne antikristi vi bjarslagene av sånne komo.
Og det var et allmektigt krudj, og alle futjendaner av kristendommen og jødadommen som tar kommer å bli kristen. Jødadommen, eller jødadommen, det var ikke jødadommen som å være færen. Til at alt Israel skal være frelst. Og Jesus kommer å tøyne antikristi. Det er det som jeg vil si der. Nu har vi slige forskjellige vers opp her, for jeg leser det av enskon til verre. Og i ensko King James sjølvande, før skal sier just hitt sama. Jeg har det her i iPaden. Hegg. Ja. Salmur 56:20. Ye that love the Lord hate evil. Tid som elskar Herran hate ilt. Skulle hate ilt. Og hva ilt? Synd. Og hva ta stora nu i fargen som gjør innras? Det sodomi. Øysene fostertøkka. Hate øysene til så innlysande man hate til. Men av øynløren grunden til tekene som Guds ord setter fram, at det lukka som en godt til enda tøyna, det sodomi. År 2008-13. The fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogancy, and the evil way, and the froward mouth do I hate. Det ting som du gjør rett og i at heta. Vi tog ikke om å heta folk. Det gjør vi ikke. Men ta ytla og kalla ta ilt, kostar hva det kostar ma. Det gjør vi for folksens skyld. Også for at verja teg som ikke dolka igjen. Det særlig at tog man gjør det. Men øysene for at vise tøymon ønto, han ønsker at det stande og til en liggen, ur enda i annan. Så stender i Amos 5:15, det stender atter. Amos 5:15, hate the evil and love the good. Hate hit idla, og elske hitt gaua, sjálvandi gjerra vi det, og vi vita hva ilt og hva godt. Ta vita vi som kjenner Jesus og jansare år i okkara hjärsta. Men så stender Mika 3:2, who hate the good and love the evil, who pluck off their skin from off them, and their flesh from off their bones. Her stender nokre av Satans borstunon, som i fyrjen hava flokka seg inn i tjauveldsflotjen, jaunarflotjen og framsøknarflotjen. Politiskt. Dundrandi, det Satans flokkar. Du kan simpelthen kåre hot og hæl og potapatsj her. Alt saman fra en til annan. Det arbeider for tremanskapen. Og hætar Israel antisemittisk, og egentlig hætar kristendommen òsne. Det gjør det. Miflokken arbeider nå fyrir stående senderstov i Jerusalem. Sjur skale for så ilt av snir, han må skriva lesarebrev, og det er fiske, det er kort, altså fremst, beg i bløvnen, öllum portalen, nu sjur skale atterskriva. Han fer så ilt av det, at vi skulle ha en sendestov i Jerusalem. Og jeg tås altså vi en mann om at her nu en dag, han sier, ja, men altså Sjur skale sosialist. Det burde sagt der nok. Altså, sosialister jo anti-god og anti-bibelen. Jo fire tremanskapene. Grunnleggere, Karl Marx var en godshetande devil. Totalt. Og Lenin og Stalin og alt det her. Det er for at det kommer.
Så frukten kan ikke være arvesi enn spøyren, grøynen, rauten. Rauten er snarere satan. Sletta på sjurasten satan slårsten om. Vel ikkje javnavarflotjen, edla tjauvaldsflotjen, edla framsøknarflotjen, atur ui tøynun, loive. Vel du tøyr, så vel du satan og ting. Det skal du høyra fram her. Og det trykker vi god dømme til fire. At du sitter satan og råa i fyrjun og kallar det kristna, du skoj bytter, hvis du kjærst det her. Det kan si til allar skåpeningar som velger jav som har valgt javnarflotjen i Aravois. Det skoj bytter er det. Johannes 3:20. For everyone that doeth evil hateth the light, neither cometh to the light, lest his deeds should be reproved. Til hvert han som gjer ilt, hatar ljøse. Det er akkurat det. Så kunne det spela så fitt, og det er alt lauter. Det er bare lauter. Rauten og tørre hjärsta er fananskapur. Tar heta ljøse. Og så spelar det så fitter og alt det her. Det er klaunaskapur. Kjurskal er en klauner. Det er bort av vita. Esmer Esterøy er en klauner. Han er en kjannen til. Johannes 6:6. The world cannot hate you. Sier Jesus vi fariseerne her, tar som ikke fyllt til honom. But me it hateth, because I testify of it, that the works thereof are evil. Heimeren kan ikke hata tikkun, men me hatar han, tog at jeg vittni han, at hans verk er ønd. Jesus vittnar om heimen, at hans verk er ønd. Tog må vi være født av nudjon, få nudjon natur. Og erst du Guds baden, så heter du ilt og elskar godt. Fra øynun enda og i annan, alla vinn i jøgn, etter öllum spektrunen, så er du ilt, så heter du da. Du er anstygt for du. Du vil avtala det. Du vil ta det borster. Du vil ta det utsletta. Det ønda. Det illa. Foster drap. Skal utrotas til fargen. Våing av sodomitton skal være avlaulig til fargen. Det er jo ikke homoseksuell, de er jo kinslig svun, de er reivarar og lepper, og de er bøyre tåra sinne og tåra hjärsta. Det er syndot fatle sinne, ikke anna. Det finnes ikke likamligt som bender av at de er født så, skapt så, de er skapt så. Det er ikke skapt så. De gjør seg selv til det. Ta det velja det og gjøre seg ut i det. Så for tar det drift av løy. Lukka som driften kjønner badnamisbrukere. Hun fyrir av løy, tar han åpna fyr, du hykker etter, fantaserar, og kanskje enn tar gjør okkur vitta. Han var ikke badnamisbrukere fra byrjan av. Og han pyrsla seg videre det, og det kan omgang tog omberast. Det kan heller ikke omberast. Altså, og med oss sier vi med fyrre kvalitet, hoksa der til. Hva er det for den Jerisen landen? Tvei saman av sama kine. Altså, det er jo logisk. Det er jo logisk.
De kunne ikke gjøre nækka anna saman enn svinnarøy. De kunne bare svinna saman. Og få lort på feberstokken. At det skoit bort, at det fullt i lorste, at det fullt i satan. Harra løgmaur, sjur skale. Og alt annet djevelen til lorst at hinge. Satans pakk. Så heimeren hetta Jesus, ja. Tog at han vittnar om han at heimsens versker og ill, ønd. Så stendur i Rom 8:30, om jeg sier, som òsne halda vi, sodomien, det sagt du i Rom 8:26, men her stendur i Rom 8:30, backbiters, haters of God, hatar av gode. Det kommer fram, ta det blod som det krossht. Og de øttast, de reiast her, Guds rujtje. Og de tingene som God hever takk og skulle komme fram. Komma de, standa de for nær til å bli verløyge, så bresta det fram, og de, ta sørst opp for hver de er. Kjurskale. Vi synes ikke hvor det verst. Du er satans bad. Djevelsens socialist. Marxist. Karl Marx. Lortente. Satans pakk. Haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil things, oppfinnere av ytterligere loton. De finner på illt. De drømmer det fram. Paulus skriver til Galaterar i Galaterbrevet 4:16. Jeg tog våren til å fudgjende, av tog at det sier til sannløygan. Han skriver i dem sannløygan om hva var hent, og i møgnøyden i Galatia. Det var fattelen fra Kristi, fattelen fra Kristi, det babsar. Fattelen fra Kristi, fattelen fra nøyene. Hva var det så? Kristin, allikevel. Det er fullt lort i ditt. Skoit bort døsne. Fullstendig drøm bort og blinda i. Så han skriver til det vårt, og så hokser han her. Mannen nu vil bli til grafutjen. Er det nu bli til grafutjen til at det skriver til at det sier til sannløygan? Folk tåler ikke sannløygan. Men hva sier Jesus om sannløygan? Hvor småles det nå? Jeg er glævur. Jeg har herrens glede. Jeg har en sælo og i andan. Hun er ikke leisriven av sannløygan. Hun er frukt av sannløygan. Hun er frukt av fri, hun er frukt av rattvise. Det er en sånn glede til at du sagt min smålast. Ikke til å si. Men Jesus sier i Johannes 8:32, kjurskale, hør her, og til skulle kjenne sannløygan, og sannløygen skal gjøre deg frujar. Sannløygan. Det tar seg om hva Paulus skriver i tog våren til grafutjende til at sier deg sannløygan. Jesus sier, og til skulle kjenne sannløygan, og sannløygen skal gjøre deg frujar. Det er nemlig hva han gjør. Til liggen som innsnevrar og binder nyer, og man ser ikke, man vet ikke, man ikke er fast. Alt kan brøytast om morgen. Men da du vet sannløygan, kjenner sannløygan, så er det evigt. Du vet det her. Det er ikke bare noe som du helter, det er ikke noe som du råkner vid. Nei, jeg vet det her, hatt jeg vet det, så er det tingene først.
Fyrir tog du var som du varste rätt dødt som må være. Ta skal løyve falla latt, det er noe ikke gjøre. Ikke nekka såles nær. Jeg er egentlig ikke i kyrkje langer. Jeg var ikke gang i kyrkje til. Jeg har sannløkene her. Jeg skal bruke noen presta lorstendig. Jeg sier meg 8 år. Ikke 8 år. Just vel. Jeg har høvespresten. Jeg har hans her år. Breibrøting, jeg vil brøte en bolla og drekka ribbenasaft og minnast herrans bor og alt, ja. Samfunnet av andre kristen, jo. Det som like hoksan som er. Det skulle nok fjölkast. Det er for ångan vi. Jeg har nemlig sannløygan. Han har gjort en frujan. Tusen muligste, just vel.